Hej. Hej. Stik på, stik på. Hej. Hej. Jeg er glad du kunne deg da, likevel. Jo. Flex. Det var bra at du også kunne. Ja, så godt du lukter. Vil du også? Ja, det gjerne. Ja. Det var ganske stort her. Bor du alene? Nei, det er kollektiv. Oh, ja. Og så er hun jeg bor sammen med, jeg er ikke hjemme da. Ja, ikke sant? Ja. Så er vi på en måte alene. Hva var det du jobbet med igjen? Tech eller noe, var det ikke det? Ja, eller, ja det er tech-bransjen i hvert fall. Eller, jobber med telefonen. Ja, kult. Jeg kanskje ikke skulle lære deg sånn, ja. Jo, men jeg spiste rett før jeg kom. Åh! Oh. Ja. Ikke tenk på det i det hele tatt. Nei. Jeg liker jo best egentlig lasagne i dagene. Men jeg tar den med på jobb i morgen, så. Ja. Sånn sett så er det best at du ikke spiser noe som helst. Ja, ikke sant? Men skål, da. Skål, ja. Jeg må jo si at jeg synes du er veldig pen. Ah, tusen takk. Det er du også. Det er glad du sier. Men... hvor er soverommet? Vi skal ikke gå dit, da. Jo. Stul. Ja, det var du som spurte meg hva det er. Det er tøff. Ja, det er antifuck. Ja. Det er kleint uttrykk. Men ikke hva sier du? Det var egentlig matt. Ja. Jeg kan gå inn på rommet først. Så jeg er med på det. Ja. M3.